Kjære alle dere som hører på, mitt navn Lasse Pilstrøm, og jeg lege og forsker ved Nevrologisk avdeling, Oslo Universitetssykehus. Tusen takk til Parkinsonforbundet for invitasjonen til å snakke om multisystematrofi, som ledd i en serie med foredrag og nettmøter om atypisk parkinsonisme. Slik blir disposisjonen for dette foredraget. Jeg vil først snakke litt om hva multisystematrofi er, så om veien til diagnosen i praksis. Så skal jeg snakke om tidlige symptomer og behandling, deretter om forløpet i senere fase av sykdommen, og til slutt litt om forskning. For å forklare hva multisystematrofi er, så kan det være nyttig å se i sammenheng med andre hjernesykdommer. Og av den store gruppen av hjernesykdommer, så er det noen som vi kaller for nevrodegenerative. Det er de sykdommene som gradvis, der symptomer gradvis øker på, som ledd i en slags slitasje av hjernen. Den vanligste av disse sykdommene er Alzheimers sykdom. Parkinsons sykdom er den nest vanligste. Så innenfor denne gruppen av nevrodegenerative hjernesykdommer så finnes det en betydelig gruppe som preges av det symptombildet vi kaller parkinsonisme, hvor den vanligste er Parkinsons sykdom, hvor vi har noen som disse nettmøtene og foredragene handler om, som har felles trekk med Parkinsons sykdom, men som allikevel ikke er helt samme diagnose, som til sammen betegnes med paraplybegrepet atypisk parkinsonisme, og en av disse er multisystematrofi, som det skal handle om nå. Det er jo et litt rart navn, multisystematrofi, og det har historiske årsaker at det heter nettopp det. Det var på slutten av 60-tallet at en lege og forsker foreslo dette navnet for å slå sammen en rekke andre diagnoser. Som dere ser her, så har tilstanden blitt kalt for mange andre vanskelige, lange navn tidligere. Og så har man forstått at dette her nok trolig er samme sykdomsprosess, fordi det var overlappende både kliniske og nevropatologiske funn ved disse tilstandene. Så derfor begynte man å kalle det for et mye enklere navn, multisystematrofi, forkortet MSA ofte. Og jeg liker å forstå ordene jeg bruker, og tror det kan være nyttig for andre også. Multi betyr flere, eller mange, og system kjenner vi, så det er snakk om flere systemer, men dette er ikke flere systemer i hele kroppen man sikter til her, men det er flere ulike deler av sentralnervesystemet. A betyr ikke, og trofi kommer av trofos på gresk, som betyr næring, og har et ord som ofte i medisinen handler om noe har liksom fylde og er sunt og normalt, eller om det er tynnslitt. Så til sammen så er dette altså en betegnelse som sier oss at dette er en sykdom der flere ulike deler av sentralnervesystemet er svekket. Som jeg har vært inne på allerede, så er multisystematrofi en av de diagnosene som hører til den sekken som vi kaller for atypisk parkinsonisme. Og parkinsonisme, det er et symptombilde med motoriske symptomer, der vi har kombinasjonen av langsomme bevegelser, stivhet, skjelving, og ofte også svekket balanse. Og Parkinsons sykdom er, som jeg allerede har nevnt, den viktigste årsaken til parkinsonisme, mens multisystematrofi antas å utgjøre ca. 5% av pasienter med parkinsonisme. Her står det 2%, så forskerne er ikke alltid helt enige, men 5% er nok det vanligste estimatet å operere med. Og som dere ser, så er det kanskje den nest vanligste av disse atypiske, mens den som heter PSP er nok litt vanligere, tror man. Så forekomsten av MSA i befolkningen er ca. anslagsvis 4 per 100 000 personer. Og det skulle tilsvare at vi har ca. 200 pasienter med MSA i Norge. Til sammenligning er det ca. 8000 med Parkinsons sykdom. Så det betyr at forholdet mellom MSA og Parkinson er ca. 1 til 40. Illustrert ved denne tabellen her. Så mange pasienter med Parkinson, så har du en med MSA. Og multisystematrofi, altså hva er disse systemene det er snakk om her? Et viktig del av disse systemene er det som vi kaller for autonome systemer, og da kommer et vanskelig ord igjen, men autonom betyr, auto betyr jo selv, så det betyr noe som styrer seg selv, og som altså ikke er styrt av våre egne intensjoner eller vår egen vilje, og det er sånne prosesser som for eksempel svetting, blodtrykksregulering, ting som har med fordøyelse å gjøre og sånt.
Denne typen prosesser i kroppen er også avhengig av nervesystemet, men vi kontrollerer ikke det nervesystemet så direkte som vi kontrollerer for eksempel vanlig muskulatur. Og derfor kalles dette for autonome funksjoner, og det autonome nervesystem styrer disse. Det er en av de systemene som er hardt rammet ved multisystematrofi, og dette gir blant annet symptomer som inkontinens, ereksjonssvikt og sviktende blodtrykksregulering. Neste store systemet er det som vi nevrologer kaller for basalganglinje. Det er et ord som betegner cellegrupper som ligger dypt inne i hjernen. Her har man skåret en skive av hjernen på tvers ved obduksjon. Så ser man her at det er en svart-brun flekk her som ikke skulle vært der, som er et funn som er assosiert med multisystematrofi. Og det er påvirkning av disse områdene, disse cellegruppene dypt i store hjernen, som gir parkinsonismesymptomene ved MSA. Og det siste av disse systemene er lillehjernen, som er en liten klump som ligger bak i nakken under storhjernen og bak hjernestammen. Her stikker lillehjernen ut, så ser det litt sånn blomkålaktig ut. Og her ser vi en normal større lillehjerne, og her er en liten lillehjerne som har skrumpet ved multisystematrofi. Og ved alle typer sykdommer som påvirker lillehjernen, så ser man typisk at man får dårlig koordinerte bevegelser og ustøhet. Disse autonome systemene, de er rammet hos alle pasienter med MSA. Og så er det litt ulikt hva som rammes hardest av disse andre systemene. Oftest er det sånn at en av disse rammes klarest i begynnelsen av sykdomsforløpet, og så kommer den andre litt etter hvert. Og undergruppen av MSA som har overvekt av basalganglige symptomer, altså parkinsonisme med stivhet, langsomme bevegelser, eventuelt skjelving, det ligner da på Parkinsons sykdom, og P for parkinsonisme gjør at man kaller den undergruppen for MSA-P. Og dette er det vanligste, og utgjør opp til 80% av MSA-tilfellene her i den vestlige verden. Men så er det litt forskjell på etnisitet her, for i Asia så er det hyppigere også med denne formen som vi kaller for MSA-C, som rammer lillehjernen først. Og C står for cerebellum, som betyr lillehjerne på latin. Så det er forklaringen på disse navnene MSA-P og MSA-C. Da skal jeg snakke litt om veien til diagnosen MSA, hvordan vi oftest i praksis stiller denne diagnosen i nevrologien. MSA er regnet som en sykdom som det er vanskelig å diagnostisere, spesielt i den tidlige fasen. Og noen ganger så går det en del tid hvor man er nødt til å se hvordan sykdommen utvikler seg, hvordan man responderer på behandling og så videre, før man kan stille en sikker diagnose eller konkludere en utredning. Helt sikker diagnose MSA får vi bare ved obduksjon etter døden. Og vi vet at selv erfarne nevrologer har nok kanskje ikke mer enn 85% treffsikkerhet for å stille denne diagnosen og treffe riktig hvis man sammenligner med det man kan se i mikroskopet og når man studerer hjernen ved obduksjon. Alder ved MSA er, dette er en sykdom som kun rammer voksne, men ikke nødvendigvis de aller eldste. Så gjennomsnittlig debutalder ved MSA er ca. 55 år. Og veien til diagnosen her kommer an på hvilke symptomer man presenterer først. Vi vet at sykdommen veldig ofte preges av det vi kaller autonome symptomer, som urininkontinens og ereksjonssvikt hos menn tidlig i forløpet. Men dette fører jo ikke nødvendigvis pasienten til nevrolog. Og en stor andel av pasienter har gjennomgått nytteløs behandling for eksempel urininkontinens med operasjoner og lignende hos andre spesialister en god stund før de motoriske symptomene oppstår, og man blir henvist nevrolog, og dette begynner å gi mening i utredningen hos oss. Dersom man har MSA-P, altså denne varianten som der Parkinson-symptomer dominerer i begynnelsen av sykdommen, som langsomme bevegelser, stivhet, skjelving og dårlig balanse, ja, da handler ofte utredningen i praksis hos nevrologen om å skille ut om det er MSA eller vanlig Parkinson-sykdom. Og Parkinson er jo veldig mye hyppigere, så da er det noen sånne røde flagg som jeg skal komme tilbake til, som kan få nevrologen til å tenke, kanskje det her er en
form for atypisk parkinsonisme vi har å gjøre med. Dersom det er lillehjernesymptomer som koordinasjonssvikt og ustøhet som dominerer, ja, da er utredningen rettet inn mot å skille MSA fra andre former for lillehjernesykdommer, som vi også ofte kaller for ataksi, og hvor dersom det debuterer gradvis i voksen alder, så er det ofte genetiske former for ataksi, arvelig ataksi, som er mest aktuelt å skille fra MSA. Men det kan også være andre ting. Så i den konteksten som jeg snakket om i midten da, hvor det er en pasient som har parkinsonisme, og man lurer på om dette kan være multisystematrofi, eller da er det ofte slik at nevrologen tenker først, dette passer kanskje ikke med vanlig Parkinsons sykdom. Og det som da typisk vekker denne mistanken, kaller vi av og til for røde flagg. Og da tenker vi på pasienter som faller veldig tidlig i sykdomsforløpet og har alvorlig balansesvikt, selv om det har gått relativt kort tid siden symptomdebut. Dersom man har alvorlig autonom svikt, nå bruker jeg dette vanskelige ordet autonom igjen, men det handler altså om sånne ting som kontroll av vannlatning eller blodtryksregulering. Hvis man har dårlig effekt av Parkinson-medisiner, der hvor det vanligste og viktigste er levodopa, altså Sinemet eller Madopar. Parkinsons sykdom er en asymmetrisk sykdom hvor det nesten alltid er den ene siden som er dårligst, høyre eller venstre, mens disse andre atypiske parkinsonismene er oftere symmetriske. Og det er også et slikt rødt flagg for nevrologen. Parkinsons sykdom påvirker vanligvis ikke refleksene, mens ved MSA så kan man ha økte reflekser. Lillehjernesymptomer hører ikke med til vanlig Parkinsons sykdom. Og hvis man har tidlig kognitiv svikt, altså demensutvikling, så kan det også være et sånt rødt flagg for atypisk parkinsonisme, men det er ikke typisk for MSA, så det blir for noen av de andre formene. Symptomer og tegn som ikke bare er røde flagg generelt, men som taler spesifikt for at det kan dreie seg om MSA, det er da dette med autonom svikt, for eksempel tidlig urininkontinens, at man ikke klarer å holde på vannet, tidlig ereksjonssvikt, og tidlig i sykdomsforløpet at man har blodtryksfall når man er i stående stilling, sånn at man reiser seg og blir svimmel av dette og eventuelt besvimer. Men det er litt komplisert, for dette er også vanlig ved Parkinsons sykdom, alle disse symptomene, men da typisk er det vanligere at det kommer litt senere i forløpet og ikke er like uttalt som det multisystematrofi. Andre typiske tegn ved MSA er at det er ofte en alvorlig påvirkning av talefunksjon og svelgefunksjon. Talen får typisk, blir typisk svak, sånn som ved Parkinsons sykdom. I tillegg så er det en typisk trekk ved MSA at man kan få litt sånn lys, presset, litt sånn sprø kvalitet i stemmen, som kan være ganske karakteristisk for denne sykdommen. Et annet karakteristisk trekk er at man kan bli veldig fremoverbøyet i nakken, slik som denne kvinnen på bildet her, som vi i nevrologien kaller antrokollis. Kollis betyr nakke, og antro betyr fremover. Dette kan også forekomme ved Parkinsons sykdom, men er gjerne enda mer typisk og uttalt ved MSA. Så er det en egen søvnforstyrrelse der man ikke har skrudd av motorikken og muskelaktiviteten under drømme, men kan ligge og leve ut drømmene og bakse og slåss i sengen. Det forekommer ved Parkinsons sykdom også, men er også veldig typisk ved MSA. Skjelvingen ved MSA er kanskje ikke sånn regelmessig og fin som ved Parkinsons sykdom, men mer pleget av små rykk, som nevrologene kaller for myoklonus, så en litt atypisk skjelving som kan tale for denne diagnosen. Og hvis man har en hørbar lyd når man puster, slik som så kaller vi det for stridor, og det er også et typisk trekk ved MSA. Kognitiv funksjon, altså intellektuelle ferdigheter som hukommelse og gjennomføringsevne og tenkning, det er oftest relativt godt bevart ved denne sykdommen. Så tidlig demensutvikling taler heller for andre former for atypisk parkinsonisme og ikke for MSA. Det samme gjelder hallusinasjoner, altså virkelighetsbrist, at man ser ting som ikke er der i virkeligheten og sånt, heller ikke typisk for MSA. Depresjon forekommer, og man kan også ha sånn nedsatt følelseskontroll, at man tar lett til tårene eller ler på upassende steder og sånt. Det forekommer ved denne sykdommen. Så når denne mistanken har kommet opp, så er det jo aktuelt for nevrologen å bestille noen spesialundersøkelser for å forsøke å skille så godt man kan mellom Parkinsons sykdom og MSA.
Men det finnes ikke noen diagnostisk enkelttest. Det ikke sånn at man kan ta en test, og den gir et 100% svar på om dette er MSA eller ikke. Det blir en kombinasjon av funn fra mange ulike undersøkelser som må vektes som en helhetsvurdering. Dette med de autonome symptomene er viktig å også objektivisere og tallfeste og slå fast kvantitativt. Derfor gjør vi gjerne blodtrykksmåling liggende og stående, og hvis man faller betydelig i blodtrykk etter at man har reist seg opp, så taler det for svikt i denne blodtrykksreguleringen, talene for MSA. Andre autonome tester kan også være aktuelle, for eksempel testing av blæretømmingsfunksjonen. Så liker jo vi nevrologer veldig godt å ta MR-bilder av hjernen, og ved Parkinsons sykdom så er det typisk at MR-bilder er helt normale, mens ved multisystematrofi så kan man gjøre en del funn, særlig litt senere i forløpet. Så det er litt krevende igjen, hvis man er veldig tidlig ute og er flink til å tenke på den diagnosen, ja, så kan det være for tidlig for å få nytte av MR. Men etter hvert så har vi noen funn, og et av funnene som nevrologene er opptatt av kalles for hot cross bun sign. Her har du en bolle som er vanlig i Storbritannia, tror jeg, som har et sånt kryss på seg. Og hvis dere ser akkurat her, her har man på en måte skåret over på tvers et snitt sånn, gjennom hjernestammen og lillehjernen. Og ser dere at det er et sånt hvitt kryss der, det er hjernestammen vi ser der som har det krysset på seg. Du kan se det litt på dette bildet også. Som er veldig karakteristisk for MSA, hvis man ser noe slikt. Og det finnes andre tegn også på andre, i andre deler av hjernen da, på MR. Ved Parkinsons sykdom tas det ofte et bilde som kalles for en DAT-scan, et såkalt nukleærmedisinsk bilde, som man ser til venstre her. Og det visualiserer de dopaminproduserende cellene i hjernen. Og det skal da være helst en sånn rød dråpe her på hver side, som man ser er veldig redusert på den ene siden, og litt redusert også på den andre, her ved Parkinsons sykdom. Denne testen vil være unormal både ved Parkinson og MSA, men det kan kanskje være litt mer symmetriske funn ved MSA. Og hvis man er i en utredning for MSA da, så vil man ofte bli anbefalt å gå videre med flere nukleærmedisinske undersøkelser, hvor det mest aktuelle er det som kalles for PET, som visualiserer hvor mye sukker hjernen spiser i ulike deler av hjernen. Og her er det i det samme området normalt opptak, som vi kaller det, med litt kraftig rødfarge her i disse basale gangliene ved vanlig Parkinsons sykdom, mens ved MSA så ser dere at det er ikke like rødt her. Så det er et annet verktøy vi kan bruke for å prøve å skille MSA fra Parkinsons sykdom med bilder. Da skal jeg snakke litt om symptomer og behandling av MSA i tidlig fase av sykdommen. Det er jo slik at vi dessverre ikke har noen årsaksrettet behandling som bremser eller stopper sykdomsutviklingen ved MSA. Og det er jo likt som slik det er for Parkinsons sykdom, de andre formene for atypisk parkinsonisme og også Alzheimers sykdom. Så de fleste nevrodegenerative sykdommer er slik at vi kun har behandling rettet mot symptomene. Hovedprinsippet er symptomlindring med medisiner som er rettet mot det enkelte symptom, eller andre former for støttetiltak og behandlinger for å bedre funksjon og mestring. Og da må man jo tenke på alle de ulike symptomene som presenterer seg fra nervesystemet eller andre deler av kroppen ved den aktuelle sykdommen. Når det gjelder Parkinson-symptomene, som da dominerer det motoriske hos ca. 80% av pasientene med MSA her i Norge, så er det slik at man antar at ca. 40% av pasientene har noe nytte av Parkinson-medisiner mot langsomme bevegelser, stivhet og eventuelt skjelving. Det mest aktuelle medikamentet da er vanlig levodopa, som selges under navnene Sinemet og Madopar. De andre formene for dopaminbehandling er ikke så aktuelle her. Det man må være spesielt forsiktig med og oppmerksom på da ved MSA er at levodopa kan gi blodtrykksfall som bivirkning, og det er også et viktig symptom ved MSA, slik at disse pasientene vil være ekstra sårbare for den bivirkningen, og det må man passe på med å trappe veldig forsiktig og langsomt opp. Det er også slik at uavhengig av disse bivirkningene så kan dette være et stort problem med blodtrykksfall, eller ortostatisme som vi kaller det på fagspråket. Det er slik at blodtrykket reguleres av nerver,
Og disse nervene påvirker hvor hardt hjertet slår, og særlig også blodårenes kaliber, så de trekker blodårene sammen når vi trenger høyere blodtrykk. Når man skifter stilling brått, så for eksempel reiser seg fra en stol, så må denne reguleringsmekanismen slå inn og respondere for å opprettholde blodtilførselen til hjernen. Hvis ikke hjernen får nok blod, så blir man svimmel, og i verste fall besvimer. Og det er nettopp denne reguleringsmekanismen som da er rammet ved multisystematrofi. Da har vi en del råd som kan motvirke dette. Det hjelper jo da selvfølgelig å gi reguleringssystemet litt bedre tid, slik at man forsiktig reiser seg langsomt. Når man har spist, så går det mye blod til magen, så man må være ekstra forsiktig etter måltider, og kanskje innta måltider på andre tidspunkter enn når man har nødt til å reise seg rett etterpå. Det finnes teknikker, man kan bruke støttestrømper, eller lære å stramme opp muskulaturen på måter som klemmer blod ut fra venesystemet og inn i blodbanen, som også kan være et slags råd man kan bruke mot dette symptomet. Hvis man får i seg nok salt, så hjelper det å holde mer væske inn i blodbanen. Og jo større og bråere endringen blir, jo vanskeligere er det for reguleringsmekanismene å håndtere det. Så hvis man sover eller hviler liggende, så kan det hjelpe å ha hevet hodeenden, slik at overgangen til sittende og stående ikke blir så stor for kroppen. I tillegg til alle disse rådene, så finnes det da også medisiner som kan hjelpe å øke blodtrykket. Dessverre er det jo da sånn at normalt så er det jo en risikofaktor for hjerteinfarkt og hjerneslag og andre sykdommer å ha høyt blodtrykk, og dette er jo først og fremst en feil ved reguleringen av blodtrykket, og ikke at man har lavt blodtrykk hele tiden. Så derfor så er det litt uheldig med disse medisinene at de da kan øke blodtrykket også når man ligger. Urininkontinens er et sentralt symptom ved multisystematrofi. Og i den tidlige fasen av dette så er det mønstret slik at man har det vi kaller en overaktiv blære, eller en nevrogen blære, som betyr at blæra lever litt sitt eget liv, at kontakten vi har fra hjernen ned til blæra er ikke like god, som betyr at blæra bestemmer litt selv. Og det som skjer da er at når blæra fylles opp, så vil blæra på en måte selv kjenne det og ha en impuls i retning av å tømme seg. Og den klarer vi vanligvis å kontrollere viljestyrt og holde tilbake, men det blir vanskeligere å kontrollere det, slik at blæra lever litt sitt eget liv og gjør at man får hastverk og må raskt på toalettet. Så det typiske er at man først har litt hyppigere vannlatning enn før, uten at det skaper spesielle problemer. Så begynner man å merke at man har hastverk, og så må man begynne å gå på do også på natten. Senere i forløpet av MSA så skjer det flere ting som kan gjøre at denne blæresvikten blir enda mer komplisert og sammensatt, at man kanskje ikke får tømt seg i det hele tatt, eller ikke kan fylle på normal måte. Det finnes medikamenter som kan dempe den tendensen her til overaktivitet. Der må man også være oppmerksom på bivirkninger, da noen av disse kan ha det. Ellers er det selvfølgelig aktuelt å bruke truseinnlegg eller bleie for å fange opp urin. Det går an å sette botox i blæremuskulatur gjennom et cystoskop, et instrument som føres inn i blæra. Og i senere faser så går jo det i retning av at man må bruke kateter, enten intermitterende eller permanent. Altså at man stikker inn når man går på do, eller at man har et kateter liggende inne hele tiden. Annen behandling som er aktuelt her i tidlig fase av MSA er for eksempel medikamenter mot ereksjonssvikt. Man kan ha nytte av fysioterapi for å vedlikeholde gangfunksjon og balanse, styrke og bevegelighet i armer og bein. Logoped er en viktig faggruppe her som både gir gode råd om stemmebruk og tygging og svelging, alt som har med munnens funksjoner å gjøre. Mange har denne søvnforstyrrelsen der man ikke har normal muskelavslapping mens man drømmer, men beveger seg. Og det kan dempes med medikamenter som tas før sengetid. Og alt dette kan man se på på en helhetlig måte, for eksempel innenfor rammen av rehabiliteringsopphold. Så skal jeg snakke litt mer om hvordan forløpet er ved MSA, og hvilke tiltak som kanskje preger håndteringen og oppfølgingen av denne sykdommen i de litt senere fasene.
På dette bildet så har man forsøkt å illustrere forløpet ved MSA, som typisk starter med symptomer før man får motoriske utfall, kanskje før man kommer til nevrolog i det hele tatt, med at man kan ha symptomer som ereksjonssvikt eller seksuell dysfunksjon, begynner å bli blæreforstyrrelser, man kan ha denne søvnforstyrrelsen, og problemer med svimmelhet når man reiser seg brått. Så får man diagnosen, eller i hvert fall begynner å kunne tilfredsstille kriterier for diagnosen etter hvert som det begynner å komme motoriske symptomer, da, enten med parkinsonisme, stivhet, skjelving, langsomme bevegelser, eller lillehjernesymptomer med koordinasjonssvikt og ustøhet. Og så etter hvert så begynner da disse forstyrrelsene å bli mer uttalte og mer alvorlige, slik at blæreforstyrrelse og blodtrykksregulering blir enda mer problematisk utover i forløpet. Dermed kommer vi over en fase der man kanskje må begynne å bruke ganghjelpemidler, ha problemer med fall, man må begynne å bruke kateter for å få tømt blæra, og så blir det vanskeligere og vanskeligere å bevege seg uten hjelp, og vanskeligere å snakke uten hjelp og spise uten hjelp. Slik at man blir mer og mer hjelpetrengende dessverre utover i sykdomsforløpet. Her står det, jeg har angitt hvor mange år dette kan ta, men vi er jo veldig forsiktige med å si dette for konkret og spesifikt til den enkelte pasient, for her vet vi at det er store individuelle variasjoner, og det finnes eksempler som kan gi håp på enkeltpasienter som har hatt veldig mye mer langtrukkende forløp enn det man ser i denne oversikten her. Så det må man ikke ta sånn bokstavelig, at det må, man må nå disse milepælene etter for eksempel 6 år, slik som det er tegnet på denne figuren. Men MSA er jo en sykdom med dårligere prognose enn Parkinson, hvor det går raskere til det punktet hvor man er avhengig av hjelp på veldig mange ulike områder. Og det er jo forkortet levetid ved MSA, og det som oftest da gjør det til slutt, er at man er immobil, kanskje sengeliggende, har dårlig hostekraft, dårlig bevegelighet, dårlig kontroll på svelging og slikt, som gjør at man er sårbar for å få en lungebetennelse, som da ofte er det som gjør at man dør til slutt når man har denne typen sykdommer. Så MSA er en alvorlig prognose, hvor det vil være, har en alvorlig prognose, er en alvorlig sykdom hvor det vil være økende hjelpebehov med årene. Jeg synes dette er fine bilder som kommer fra det som heter MSA Coalition, som jo viser at her er det, når man har familie og venner rundt seg og god oppfølging, så er det likevel mulig å ha livskvalitet i mange år med denne sykdommen, men det vil være behov for tverrfaglig oppfølging. Typisk en sykdom der det er viktig med samarbeid mellom hjemmet, pasient og pårørende, kommunen og spesialisthelsetjenesten. Og pasienter som har multisystematrofi er nok en gruppe som bør ha en slik dedikert kontaktperson eller koordinator i kommunen da, der man bor, som kan passe på at man får de tilbudene og hjelpetiltakene som man trenger etter hvert som hjelpebehovet øker. Noen slike tiltak som er aktuelle er jo gangehjelpemidler, etter hvert som det blir vanskelig å gå uten støtte, og etter hvert rullestol, og der finnes det jo mange ulike varianter og muligheter. For alt dette som har med tale- og svelgefunksjon å gjøre, så er det viktig med logopedoppfølging. Man vil etter hvert trenge tilpasset mat som har en konsistens som gjør det lettere å svelge, kanskje næringsdrikk så man får i seg nok næring, kanskje tilsyn fra ernæringsfysiolog. Og etter hvert som det blir vanskelig å svelge, så er det aktuelt med sondeernæring. Det er også vanskelig å svelge unna spytt, og da kan det være aktuelt med botox-injeksjoner i spyttkjertler som kan redusere tendensen til sikling. Og det blir vanskeligere og vanskeligere å prate selv, og da finnes det ulike typer kommunikasjonshjelpemidler, elektroniske eller peketavler eller slike ting, som kan lette kommunikasjon med familie og venner og omsorgspersoner.
Så er det slik at også selve pusten er påvirket her i senere faser av MSA ved at stemmebåndene ikke fungerer som normalt og kan gi denne tendensen til at man lager lyd når man puster. Og stemmebåndene kommer litt i veien for luftstrømmen. Og noen ganger så vil man trenge pustehjelp, for eksempel med slike masker som kan hjelpe til å holde god åpning i luftveiene, for eksempel når man sover. Og det finnes eksempler på at pasienter med MSA kan ha nytte av også botox-injeksjoner i stemmebåndsmuskulatur, og i sjeldne tilfeller også at man lager hull, en åpning som gjør at man kan puste nedenfor stemmebåndet, da. Så til slutt den siste delen om forskning på multisystematrofi. Det er slik at medisinsk forskning handler jo om mange ulike kjernespørsmål, slik som hva er årsaken til sykdommen, hvor hyppig er den, hvor forekommer den, hvem får den, hvordan stiller vi diagnosen og skiller denne sykdommen fra andre tilstander, hvordan går det med de som får sykdommen, hva er prognosen, og til slutt, hvordan kan man behandle denne tilstanden. Og det er jo her forskning på behandling som ofte pasienter og pårørende vil være mest opptatt av. Men alle disse andre medisinske kjernespørsmålene, de er også viktige å stille og danner et helt avgjørende kunnskapsgrunnlag for den forskningen som pågår knyttet til utvikling av nye behandlinger. Så når man tenker på forskning på sykdommer, så er alle disse spørsmålene viktige og aktuelle. Jeg skal likevel snakke mest om det som ligger nærest kanskje pasientenes interesse her, knyttet til behandlingsforskning. Nå med covid-19-pandemien så har kanskje enda flere enn før blitt oppmerksom på hvordan den prosessen foregår, at det finnes forskjellige faser av kliniske studier når man prøver ut medikamenter. Og dette bare illustrerer den prosessen der man først har forskning som foregår typisk på dyremodeller, cellemodeller, hvor man prøver å forstå mekanismer og designe et legemiddel som man tror kan ha effekt på en sykdom, og som viser lovende resultater i disse modellsystemene. Og så er det når man begynner å gi medisiner til mennesker at vi snakker om disse fasene 1, 2 og 3. Og da starter man først med bare noen få, kanskje ofte friske kontrollpersoner, eller en svært liten gruppe pasienter i fase 1, hvor man vil jo ta, ikke spre risiko på veldig mange personer før man er sikker på at dette er trygt. Og så gjør man det litt grann større, men man har fortsatt ikke kanskje mål om å vise at dette faktisk virker på symptomene, men man ønsker å forstå hvilken dose skal man gi, er det trygt, og ser det lovende ut hvis vi gjør noen målinger som vi forventer at skal påvirkes av medisinen, da. Og så er det i fase 3 at man rekrutterer så mange pasienter som man trenger for å få et robust, såkalt signifikant resultat som kan vise at denne medisinen faktisk gjør en forskjell for pasientenes symptomer og livskvalitet. Og det er denne typen forskning som da kan danne grunnlag for godkjenning av legemidler så det kommer i bruk i det vanlige helsevesenet. Så det er viktig å ha med som en sånn bakgrunn for å forstå forskning der man er opptatt av å få nye medisiner på markedet. Men bakgrunnen for utviklingen av slike medisiner er jo forskning som har gitt oss en bedre forståelse av sykdomsprosessen, også ved multisystematrofi. Og det som er helt sentralt der er at MSA kjennetegnes av en opphopning av et protein, som er typisk sånn byggestein som cellene lager. De lager mange slike proteiner, det er det som genene våre er oppskrifter på proteiner, og det er typiske store spesialiserte molekyler eller byggesteiner i cellene som utfører spesielle oppgaver. Og ved MSA så er det sånn at dette stoffet, denne byggesteinen, får en unormal fasong og klumper seg inne i noen sånne støtteceller som er rundt selve nervecellene, som vi kaller for glia. Det er liksom lime. Glia betyr lim, og det er på en måte lime rundt selve nervecellene i hjernen som er viktige for å beskytte og passe på selve hjernecellene. Inni disse cellene så danser da klumper av dette proteinet som heter alfa-synuklein. Det er det man ser i mikroskopet her, og her har man forsøkt å tegne dette, da. Og det som er litt interessant og spesielt er at det er det samme stoffet som også er sentralt ved Parkinsons sykdom, men da finnes disse klumpene inne i selve nervecellene og ikke disse støttecellene omkring. Så samme stoff, men med litt ulikt mønster. Derfor er disse to sykdommene på en måte del av den samme gruppen som vi kan kalle alfa-synuklein-sykdommer, da. Og det som har vært veldig sentralt ved
Forskning på mange nevrodegenerative sykdommer for å forstå grunnleggende årsaker og mekanismer de siste årene har vært genetisk forskning. Og det har jeg og vår forskningsgruppe også drevet mye med. Og det har gitt mange nye funn ved for eksempel Parkinsons sykdom. Men ved MSA så har det så langt knapt vært noen interessante oppdagelser knyttet til genetikk. Så det er litt spesielt, og kanskje betyr det at MSA er en måte mindre arvelig sykdom enn mange av de andre nevrodegenerative sykdommene. Her er noen artikler som jeg har fått være med på, hvor vi ikke har funnet noe spesielt, men det er jo også interessant og selvfølgelig når man ikke finner noe. Det lærer oss noe om sykdommen det også, selv om vi hadde håpet å finne verdifulle ledetråder som kunne gi oss en enda mer konkrete clues da, til å forstå sykdomsprosessen. Men allikevel så vet man jo om at dette alfa-synukleinproteinet er sentralt, og en viktig strategi i forskningen her handler om å utvikle behandling som kan rette seg mot dette. Her ser vi selve nervecellen, hvor det er klumper av alfa-synuklein ved Parkinsons sykdom. Her er denne støttecellen, gliacellen, hvor det er klumper ved MSA. Og det ser ut som det er en litt forskjellig variant av dette alfa-synukleinet ved disse to sykdommene. Men det vi vet ved begge to er at det foregår en form for smitte på en måte fra celle til celle. At dette stoffet havner ut imellom cellene, og så tas det opp, og så fører det til at det begynner å klumpe seg i nabocellen også. Og det som er et håp er at man kan hjelpe immunforsvaret med å på en måte rense bort dette unormale alfa-synukleinet fra området mellom cellene. Derfor jobber flere legemiddelfirma med å lage en slags vaksine, dette er såkalte antistoffer, som er det som kroppen produserer når vi får vaksine, men man kan også lage de antistoffene i et laboratorium og så gi dem inn i blodbanen. Det forsøker man å gjøre ved Parkinsons sykdom, og nå har man også forsøkt å gjøre det ved MSA. Så her er det gjennomført en såkalt fase 1-studie, tidlig i forløpet fortsatt av legemiddelutvikling, men det er blitt gitt til pasienter med MSA denne typen behandling, og det finnes også andre behandlinger som forsøker å rette seg mot denne alfa-synuklein-klumpingen. Det er et lovende spor i forskningen her. Et annet viktig spor handler om disse fiolette cellene her, som vi ser ligger rundt de støttecellene og nervecellene, og de kaller vi for mikroglia, og det er en type immunforsvarceller som er spesialiserte i hjernen. De spiller en sentral rolle ved mange såkalt nevrodegenerative hjernesykdommer. Og det som er veldig spennende nå, kanskje det mest spennende å følge med på når det gjelder behandlingsforskning på MSA akkurat nå, det er at det er et firma som heter Biohaven, som nå har gjennomført en fase 3-studie, som er den siste typen studie før man kan tenke på å søke om godkjenning, altså for et bruk av medikament i det vanlige helsevesenet. Der har de undersøkt et medikament de kaller verdiperstat, og det som de viser på bildet her, er at de forsøker å påvirke et såkalt enzym i disse mikrogliacellene. Så det er overaktivitet, en byggestein som skal gjøre en jobb inni mikrogliacellene som man tror at er oppregulert eller overaktivt ved multisystematrofi. Man forsøker å roe ned det enzymet ved å gi dette medikamentet. Der har det vært en lovende trend i det vi kaller fase 2-studier. Og nå er de ferdige med fase 3, hvor 336 pasienter har vært fulgt i 48 uker, og ifølge firmaets nettsider så skal de altså annonsere resultatene fra denne studien i tredje kvartal av 2021, altså i år. Så det kan komme nå til høsten og blir veldig spennende. Jeg tror jo ikke at dette er noe som vil revolusjonere prognosen totalt. Hvis de finner noe som kan bremse sykdomsprosessen litt, så er jo det kjempeflott og et stort, stort gjennombrudd. Så vi krysser fingrene for det. Samtidig så tror jeg jo ikke dette er noe som kurerer sykdommen eller gjør det til en bagatell å få denne alvorlige diagnosen dessverre. Så forskningen må fortsette, og på sikt kanskje man skal kombinere flere strategier for å virkelig få en effektiv håndtering av denne alvorlige sykdommen. Jeg har troen på forskningen, men det kommer til å ta tid før det virkelig monner, vil være min magefølelse. Tusen takk igjen for at jeg fikk holde dette innlegget, og jeg har også fått midler fra Norges Parkinson Forskningsfond, blant annet til forskning også på MSA. Hvor vi ser også på dette som heter epigenetikk. Når genetikken ikke har gitt noen gode svar, så ønsker vi å gå videre og studere hvordan genene reguleres og brukes. Og det er knyttet til det feltet som kalles epigenetikk. Så det er vi i full gang med. Her er vår forskningslab på Domus Medica, som ligger rett ved siden av Rikshospitalet, som det er bildet av her. Tusen takk for meg.